Leksjon 1. Sunne valg. Det vil sannsynligvis være mye sunnere i gjennomsnitt enn folk som har kosthold som inneholder for mye mat som har høye nivåer av sukker. Absolutt. Et balansert kosthold er avgjørende for å opprettholde god helse. Jeg lurer ofte på hvordan noen individer klarer å innta så mye sukkerholdig snacks. Det er et mysterium. Kanskje de har utviklet en smak for sødme som er vanskelig å bryte. Ganske mulig. Det handler om å finne den balansen mellom nytelse og ernæring. Ja. Moderasjon er nøkkelen når det gjelder å nyte godbiter uten å overdrive det. Jeg synes at å innlemme mer frukt og grønnsaker kan bidra til å tilfredsstille listen. Nøyaktig. Naturens godteri er ofte langt mer deilig enn bearbeidede alternativer. La oss forplikte oss til å ta sunnere valg sammen. Leksjon 2. Parkeringsvalidering. Jeg tror du kan få parkeringstillatelse i resepsjonen. Det er ganske nyttig. Bare å ta med parkeringsbilletten til skranken virker enkelt. Faktisk. Det sparer en fra plagene med ublu parkeringsavgifter. Jeg brukte en gang en liten formue på parkering. Det føltes som om jeg finansierte et lite landsbudsjett. Parkeringsavgiften er en ekte ting, er det ikke? Det er det virkelig. Noen ganger lurer jeg på om jeg kunne forhandle meg frem til en bedre pris. Kanskje du kan starte en parkeringsavgiftsrevolusjon? Ja. Ned med høye parkeringsavgifter. Jeg kan allerede se for meg protestskiltene. Jeg ville være din lojale følger, vifte med et skilt mens jeg beklaget mine tapte dollar. Leksjon 3. Påfylling av varer. Jeg lurer på, er det noe spesifikt du vil at vi skal inkludere i beholdningen? Jeg tror det vil være fornuftig å legge til noen sunnere snacks på listen. En strålende idé. Kanskje noen frukt- og nøtteblandinger vil gjøre susen? Ja. Og kanskje noen granolabarer for det mens du er på farten. Perfekt. Jeg kan allerede se for meg at snackskapet vårt blir et helseparadis. Faktisk. Det ville være et herlig syn, fylt med livlige farger og næringsrike valg. Og det sikrer at vi ikke faller for fristelsen til usunn snacks. Helt riktig. Et velfylt pantry er avgjørende for å opprettholde et balansert kosthold. La oss fullføre denne listen, slik at vi kan fylle på med våre nye sunne godsaker. Leksjon 4. Fremheve styrker. Jeg skal understreke mine styrker og gi konkrete eksempler for å støtte mine påstander. Det er en utmerket strategi. Konkrete eksempler gir alltid troverdighet til ens påstander. Faktisk. Det er beslektet med å fremskaffe bevis i en domstol. Det styrker saken din. Helt riktig. Det viser ikke bare selvtillit, men også en grundig forståelse av ens evner. Jeg tror det er avgjørende å artikulere sine styrker effektivt, spesielt i profesjonelle omgivelser. Absolutt. Det kan utgjøre en betydelig forskjell i intervjuer eller presentasjoner. I tillegg lar det andre se verdien man tilfører bordet. Ja.
Hvis bare alle kunne fremheve sine styrker like enkelt som deg. Kanskje jeg burde begynne å undervise i en masterclass om selvpromotering. Leksjon 5. Nye eventyr. Jeg kan ikke vente med å begi meg ut på dette nye eventyret og skape varige minner. Absolutt. Hvert eventyr er en historie som venter på å utfolde seg. Og jeg har en følelse av at denne vil bli fylt med latter og kanskje noen overraskelser. Og overraskelser legger alltid til et element av spenning. La oss håpe de er herlige overraskelser. Faktisk. Jeg foretrekker at overraskelsene mine er av den positive sorten, fortrinnsvis med kake. Kake er et utmerket valg. Det gjør ethvert eventyr uendelig mye bedre. Kanskje vi bør sette oss et mål og finne den beste kaken i hver by vi besøker. Det høres ut som et deilig oppdrag. Jeg er helt om bord. Her er en fremtid fylt med latter, overraskelser og selvfølgelig kake. Leksjon 6. Death Valley. Som et resultat av denne varmen og tørrheten er Death Valley klassifisert som en ørken. Faktisk. Det er fascinerende hvordan slike ekstreme forhold gir opphav til unike landskap. Den sterke skjønnheten i det er fryktinngytende, selv om jeg ikke vil ønske å bo der. Helt riktig. Det er som et naturlig kunstverk, men man må være veldig forsiktig. Temperaturene kan være ganske ekstreme, noe som gjør det til et utfordrende miljø. Ja. Likevel er det også verdt for ulike livsformer som har tilpasset seg bemerkelsesverdig. Naturens motstandskraft kan være ganske forbløffende, synes du ikke? Absolutt. Det er en påminnelse om livets utrolige tilpasningsevne. Kanskje vi burde planlegge et besøk for å oppleve dette fascinerende økosystemet på nært hold. Leksjon 7. Historiske oppdrag. Denne historien går tilbake til de første spanske besøkende på det 16. århundre. Fascinerende. Det gamle oppdraget i San Antonio er ganske kjent, er det ikke? Faktisk. Det står som et vitnesbyrd om den varige arven fra de tidlige oppdagelsesreisene. Jeg har hørt at arkitekturen er fantastisk og rik på historie. Det er det virkelig. Hver stein forteller en historie fra fortiden, fylt med eventyr og utfordringer. Jeg kan bare forestille meg opplevelsene de tidlige nybyggerne må ha møtt. Ja. Deres motstandskraft banet vei for mange som fulgte etter. Kanskje vi burde besøke misjonen og fordype oss i dens historie. En strålende idé. Det ville være en fantastisk måte å få kontakt med arven vår. Leksjon 8. Foreta et innskudd. Du trenger et depositum for å sikre din reservasjon. Ja, jeg forstår. Jeg antar at det er et lite beløp, ikke sant? Nettopp. Vi vil kreve et lite depositum ved bestilling. Det er ganske rimelig. Det sikrer at begge parter er forpliktet. Nøyaktig. Det bidrar også til å forhindre eventuelle avbestillinger i siste liten. Jeg setter pris på klarheten. Det gjør planleggingen mye enklere. Når innskuddet er gjort, kan vi fortsette med ordningene uten bekymringer.
Perfekt. Jeg skal forberede de nødvendige midlene. La oss sørge for at alt er i orden for en jevn opplevelse. Leksjon 9. Utforske billige aktiviteter. Jeg vil gjerne høre dine anbefalinger for billige aktiviteter å gjøre mens du reiser. Sikkert. Et av mine favorittforslag er å se etter gratis fotturer i byen. Det høres herlig ut. Det er en fantastisk måte å utforske mens du lærer om den lokale kulturen. Nøyaktig. Ofte ledes disse turene av lidenskapelige lokalbefolkningen som deler skjulte perler. Jeg har hørt at noen av dem til og med gir tips om de beste spisestedene. Ja. Det er som å få en gratis innsideguide til byen. For en fantastisk måte å spare penger på samtidig som du har en berikende opplevelse. Absolutt. Utforsking trenger ikke alltid være dyrt. La oss gjøre det et poeng å oppsøke slike muligheter under våre reiser. Leksjon 10. Hotellhistorie. Komfortable rom sørger for et herlig opphold. Da flott. Jeg ser frem til å utforske hotellets historie mens vi er der. Jeg har hørt at hotellet har noen spennende historier å fortelle. Faktisk. Historiske hoteller har ofte en sjarm som moderne etablissementer mangler. Ja. Jeg synes alltid det er fascinerende å lære om menneskene som en gang gikk i disse hallene. Og hendelsene som kan ha funnet sted innenfor disse veggene. Kanskje vi kan be de ansatte om en gødet omvisning i hotellets historie. En strålende idé. Det vil legge til et ekstra lag med nytelse til oppholdet vårt. Her er å avdekke fortiden mens du nyter nåtiden. Leksjon 11. Gangavstand. Høres deilig ut. Er det i gangavstand fra stedet vårt? Nei, det er bare en kort spasertur fra utgangen av nabolaget. Det er godt å vite. Jeg foretrekker å gå fremfor og kjøre når det er mulig. Absolutt. Det lar en nyte naturen og få litt frisk luft. I tillegg er det en fin måte å forbrenne noen få kalorier på før du nyter et måltid. Helt riktig. Det er som et forebyggende angrep mot skyld. Jeg håper alle er like entusiastiske til å gå som oss. Det er jeg ikke i tvil om at de blir. Tross alt, hvem liker ikke en hyggelig spasertur? Her er vår herlige tur og eventyret som venter oss. Leksjon 12. Sterkt sollys. Jeg må skrike, solen skinner så sterkt at jeg myser. Faktisk. Det føles som om solen prøver å konkurrere med solbrillene mine. Jeg tror jeg skal ut og leke, været er rett og slett for herlig til å motstå. En strålende idé. Kanskje vi kunne organisere en spontan omgang frisbee? Det høres fantastisk ut. Jeg trenger kanskje noen øvelseskast for å unngå å gjøre meg selv flau. Frykt ikke. Jeg skal ta med min ekspertise for å sikre at ikke ved et uhell skade noen tilskuere. Jeg setter pris på ditt engasjement for offentlig sikkerhet. Skal vi samle utstyret vårt? Absolutt.
La oss dra nytte av denne strålende dagen før den forsvinner. Her er det strålende solskinn og enda lysere øyeblikk fremover. Leksjon 13. Utforskning av Grand Canyon. Grand Canyon-området spenner over mer enn 1 kilometer i dybden, ikke sant? Ja, og det er forbløffende at over 1000 kvadratkilometer ble til Grand Canyon nasjonalpark. Faktisk. Det er som naturens måte å vise frem sitt kunstnerskap gjennom erosjon over tid. Absolutt. Hvert lag med stein forteller en historie om millioner av år med geologisk historie. Det er fascinerende å tenke på naturkreftene som formet et så majestetisk landskap. Jeg er enig. Jeg kan bare forestille meg den fantastiske utsikten som venter på oss ved kanten. Kanskje vi bør planlegge en fottur for å utforske underverkene på egen hånd. Det høres utmerket ut. Jeg er ivrig etter å oppleve storheten på nært hold. La oss gjøre det til vår oppgave å fange hvert øyeblikk med bilder. Leksjon 14. Miljøansvar. Vi må gjøre vårt for å hjelpe planeten, ikke sant? Jeg er helt enig. En enkel ting vi alle kan gjøre er å redusere plastforbruket vårt. Nettopp. Det er forbløffende hvor mye avfall som kan samle seg fra engangsplast. Ja. Jeg tror vi også kan fremme resirkulering i lokalsamfunnene våre. Det er et fantastisk forslag. Utdanning er nøkkelen til å fremme bedre vaner. Og kanskje vi kunne organisere et lokalt opprydningsarrangement for å inspirere andre. Jeg elsker den ideen. Det ville vært en morsom måte å samle folk til en god sak. I tillegg vil vi få nyte litt frisk luft samtidig som vi gjør en forskjell. Her er for å skape en renere, grønnere planet sammen. Leksjon 15. Morgenrutine. Det gir mening. Etter joggeturen tok jeg en rask dusj for å forfriske meg. En perfekt måte å starte dagen på. Det er ingenting som ligner følelsen av en dusj etter trening. Faktisk. Det er som om vannet vasker bort både svette og tretthet. I tillegg gir et øyeblikk til å reflektere over treningsmålene dine for dagen. Veldig sant. Jeg ser ofte på meg selv og vurderer min neste treningsutfordring. Kanskje vi kunne lage en felles treningsplan for å holde hverandre motiverte. Det ville jeg elsket. Ansvar kan gjøre reisen morsommere. Absolutt. Og vi kan feire fremgangen vår med smoothies etterpå. Skål for en sunnere livsstil og oppkvikkende morgener. Leksjon 16. Kulinariske ideer. Jeg har eksperimentert med biff og italiensk krydder i det siste. Det skal jeg prøve neste gang. Det høres helt deilig ut. Det er det absolutt. Smakene blander seg vakkert for å lage en velsmakende rett. Jeg kan bare forestille meg aromaen som strømmer gjennom kjøkkenet. Det er nok til å gjøre alle ivrige etter å dykke ned i et solid måltid. Hva annet har du tenkt å legge til ditt kulinariske mesterverk? Jeg vurderte noen stekte grønnsaker til biff.
En strålende idé. De ville gi farge og en sunn balanse til retten. Skal vi lage mat sammen neste gang? Jeg kunne trengt en saussjef. Leksjon 17. Tilbake til skolen. I september går vi tilbake til skolen, og høstvinder begynner å blåse. Ja. Det er sesongen da alt føles friskt og fullt av potensial. Oktober bringer med seg en følelse av spenning, ikke sant? Absolutt. De skiftende bladene og kjøligere temperaturene er forfriskende. Og la oss ikke glemme forventningene til Halloween-festlighetene. Og ja, jeg elsker kreativiteten som følger med kostymeplanlegging. Kanskje vi burde koordinere kostymene våre til en temafeiring. Det høres herlig ut. En duo stjeler alltid showet, ikke sant? Faktisk. Her er en morsom høst med læring og kreativitet. Leksjon 18. Vindfulle dager. Jeg fikk tilbake hatten min akkurat i tide. Trærne veiet febrilsk. Greinene deres svevde og vinke i ville vinder, gjorde de ikke? Absolutt. Det var som om de deltok i en slags dans. Jeg må innrømme at synet var både morsomt og litt kaotisk. Faktisk. Jeg forventet halvparten at en av dem skulle starte en kongalinje. Det ville vært et skuespill. Bli med på tredansfesten. Jeg tror vi kan starte en ny trend innen verdsetting av naturen. Hvem visste at trær kunne være så underholdende? Naturen har en måte å overraske oss på, ikke sant? Leksjon 19. Planlegging fremover. Det gir mening. Bør jeg bestille alle overnattingsstedene mine på forhånd? Ja, jeg tror det ville være lurt, spesielt i høysesongene. Jeg kan bare forestille meg hvor raskt plassene fylles opp i ferier. Helt riktig. Det er bedre å sikre planene dine tidlig enn å rykke ut i siste liten. Jeg ville hate å ende opp med å sove i bilen min på grunn av mangel på reservasjoner. Ja, det ville ikke vært den ideelle reiseopplevelsen. Jeg skal ta rådet ditt til meg og begynne å gjøre disse bestillingene. Glimrende. Det vil tillate oss å fokusere på å nyte turen uten bekymringer. Her er det jevne reiser og godt planlagte eventyr. Leksjon 20. Å spille sammen. Hvis vi kan spille sammen, ville det vært veldig gøy. Absolutt. Jeg er alltid klar for litt vennlig konkurranse. Kanskje vi kan organisere et slag tennis eller badminton? Det høres herlig ut. Jeg har ikke spilt på lenge. Perfekt. Jeg kan allerede se for meg latten og den lekne småpraten. Ja. Og jeg forventer fullt ut at vinneren skal glede seg skamløst. Naturlig. Vinneren skal ta alle skryteretten. Jeg skal trene strengt for å sikre at jeg er mesten. Måtte den beste spilleren vinne. Jeg ser frem til kampen vår. Leksjon 21. Fornybar energi.
Det er et flott poeng. Har du vurdert å bruke fornybar energi til hjemmet ditt? Absolutt. Det er et bærekraftig valg som gagner både miljøet og lommeboken vår. Faktisk. Jeg tror solcellepaneler blir stadig mer populære. Ja. De kan redusere energiregninger og karbonfotavtrykk betydelig. Jeg har til og med hørt historier om hjem som genererer mer energi enn de bruker. Det er utrolig. Det er som å ha et personlig kraftverk rett på taket. Jeg må se nærmere på dette, det høres lovende ut. La oss utforske mulighetene sammen. Her er en grønnere fremtid for oss alle. Leksjon 22, muskelgjenoppretting. Det er viktig å ta en eller 2 dager fri for muskelrestitusjon, er du ikke enig? Absolutt. Restitusjon er like viktig som selve treningen. Hvordan holder du deg motivert for å sikre at du faktisk tar de hviledagene? Jeg synes det hjelper virkelig å minne meg selv på hvor mye sterkere jeg vil være etter hvile. Det er en utmerket strategi. Jeg føler meg ofte skyldig for å ta en pause. Jeg forstår. Men husk at selv idrettsutøvere tar seg fri for å la kroppen helbrede. Faktisk. Kanskje jeg burde begynne å se hviledager som en nødvendig del av treningen min. Ja. Det handler om balanse, å presse hardt og deretter gi tid til å komme seg. Jeg skal ta perspektivet ditt. Her er til sterkere muskler og smartere trening. Leksjon 23, tid for deg selv. Og, det har vært en utfordring i det siste. Jeg føler at jeg aldri har nok tid for meg selv. Det er ganske relatert. Livet har en måte å samle opp ansvar på, ikke sant? Faktisk. Noen ganger lurer jeg på om jeg skal ansette en timemanager for å holde meg på sporet. En timemanager høres ut som en utmerket investering. Jeg betaler deg i kaffe og takknemlighet. Nøyaktig. Kanskje jeg burde gjennomføre intervjuer for stillingen. Bare forestill deg Svene, ekspert på håndtering av tidsløsing og utsettelse. Jeg ville absolutt ansatt den som hevder å ha mestret balansekunsten. Det er en avgjørende ferdighet. Kanskje vi bør brainstorme måter å finne ut mer personlig tid? En strålende idé. La oss lage en plan for å prioritere oss selv midt i kaoset. Leksjon 24, sosiale medier. Jeg er enig, deres bruk av sosiale medieplattformer er prisverdig. Absolutt. Det kan være kraftig verktøy for tilkobling og kreativitet. Faktisk. Noen mennesker klarer å inspirere tusenvis med bare et enkelt innlegg. Ja. Det er utrolig hvordan et bilde kan utløse en bevegelse eller en trend. Noen ganger lurer jeg på om jeg noen gang kunne lage innhold som gir så stor gjenklang. Du vet aldri før du prøver. Kanskje du har et skjult talent som venter på å bli oppdaget. Kanskje jeg burde begynne å dokumentere eventyrene mine, et innlegg om gangen. Det høres ut som en flott plan. Dine erfaringer fortjener å bli delt.
Her er for å omfavne verden av sosiale medier med entusiasme. Leksjon 25. Håndtering av konflikter. Noen råd for å håndtere konflikter effektivt? Jeg tror det er best å ta opp dem raskt og diplomatisk. Det er et utmerket råd. Å unngå konflikter forverrer ofte situasjonen. Nøyaktig. Det er som å la en liten brann vokse til et rasende inferno. Jeg vil mye heller slukke flammene tidlig. Ja. Åpen kommunikasjon er nøkkelen til å løse misforståelser. Kanskje jeg burde øve på mine diplomatiske ferdigheter, og begynne med mindre uenigheter. En strålende idé. Det er en fin måte å bygge opp tillit til konfliktløsning. Her er for å takle våre forskjeller med ynde og forståelse. Leksjon 26. Ridskap. Det føles deilig å ha et ryddigskap, ikke sant? Absolutt. Det er noe tilfredsstillende med organiserte rom. Definitivt. Det reduserer stress og gjør det mye lettere å finne ting. Ja. Et rotfritt miljø fører ofte til et rotfritt sinn. Jeg ordnet en gang skapet mitt og fant klær jeg hadde glemt. Det er alltid en hyggelig overraskelse. Det er som å handle i din egen garderobe. Jeg burde gjøre det oftere. Et ryddig skap kan til og med inspirere til nye antrekkskombinasjoner. Faktisk. Kanskje vi burde ha en skaporganisasjonsfest? Jeg elsker den ideen. Sammen kan vi skape et stilig og rolig rom. Leksjon 27. Attraksjoner i nærheten. Ja, det er bare noen kvartaler unna, noe som gjør det utrolig enkelt å finne og få tilgang til. Det er fantastisk. Jeg foretrekker å gå fremfor og kjøre når det er mulig. Helt riktig. Turgåing lar en absorbere atmosfæren i nabolaget. Absolutt. Det er ofte under turer å oppdage herlige overraskelser. Jeg er enig. Noen av de beste opplevelsene kommer fra uventede omveier. La oss lov å utforske de forblokkene sammen og se hva vi kan finne. Jeg er spent. Kanskje vil vi snuble over en sjarmerende kafé eller en butikk. Og, jeg håper det. En herlig godbit vil gjøre reisen vår enda morsommere. Her er det lille eventyret vårt rett rundt hjørnet. Leksjon 28. Motell vs. Hotell. Et motell har vanligvis bare 1 eller 2 etasjer, mens et hotell vanligvis har mange etasjer. Faktisk. Det er fascinerende hvordan disse overnattingsstedene er forskjellige i struktur og fasiliteter. Ja. Jeg setter pris på den koselige følelsen av motellet, nesten som et hjem borte fra hjemmet. Absolutt. Bekvemmeligheten med å parkere rett utenfor rommet ditt er ganske tiltalende. Jeg må innrømme at jeg trives med å rulle kofferten min direkte inn på rommet mitt uten å navigere i en labyrint. Det er en klar fordel. I mellomtiden tilbyr hoteller ofte en mer luksuriøs opplevelse. Helt riktig.
Det er som å gå inn i en større verden fylt med alternativer. Kanskje vi bør oppleve begge typer overnatting på vår neste tur? Det høres ut som en herlig plan. Variasjon gir alltid spenning til reiser. Leksjon 29, butikkshopping. Vel, denne butikken har unike og fasjonable design som virkelig skiller seg ut. Faktisk. Hver del ser ut til å fortelle sin egen historie, noe som er ganske spennende. Jeg føler ofte at å handle i en butikk er som å legge ut på en skattejakt. Absolutt. Du vet aldri hvilke herlige overraskelser du kan oppdage. I tillegg forbedrer det personlige preget fra personalet ofte handleopplevelsen. Ja. De kan tilby stylingtips som utgjør hele forskjellen. Jeg fant en gang en spektakulær kjole i en butikk som ble en samtalestarter. Det er det fine med unike design. De kan utløse hyggelige interaksjoner. La oss gjøre det til et poeng å besøke denne butikken sammen. Leksjon 30, utforsking i nærheten. Ja, det er bare noen kvartaler unna, noe som gjør det enkelt å finne og få tilgang. Det er gode nyheter. Jeg foretrekker å gå fremfor og kjøre når det er mulig. Helt riktig. Det lar en suge inn atmosfæren i nabolaget. Nøyaktig. I tillegg er det en fin måte å oppdage skjulte perler underveis. Jeg er enig. Noen ganger finner man de beste opplevelsene utenfor allfarvei. La oss lov å utforske de forblokkene sammen og se hva vi kan finne. Jeg er spent. Kanskje finner vi en sjarmerende kafé eller en sjarmerende butikk. Og, jeg håper det. En herlig godbit vil gjøre turen vår enda morsommere. Her er det lille eventyret vårt rett rundt hjørnet.